Ordentlige materialer synes jeg faktisk er viktig, da. At du har godt garn og gode pinner, godt verktøy. Så veldig lurt å bare spørre noen om hjelp. Absolutt lurt å komme til en fagbutikk, da. Det er veldig året å ikke ha det på ville veier med en gang, da. Hva du trenger, hvordan garn, hvordan pinner. Men lurer man på noen ting i den forbindelse, da, så finnes det jo noen å spørre. Hos strikkebutikker så får du både tips og råd til hva man kan starte med som nybegynner, enten man vil ha et stort eller et lite prosjekt. De veileder deg også ut ifra hvordan kunnskaper du har fra før, da.